Norge og Tyskland har fulgt hverandre gjennom hele kampen. De regjerende verdensmesterne leder 22-21 når Steinar Ege og Christian Kjelling henter fram sitt ypperste. Oi, oi, oi. Fra Price og så kontra han da. Sett fart, Kjelling. Gå hele veien. Ja, da! Christian Kjelling og Steinar Ege spiller som besatt. Vi tar Ege til. Ja, da! Han tar det! Norge får en 2 minutter om å avslutte i undertall. Tyskland reduserer til 23-24, men Christian Kjelling er ustoppelig. Kjelling, kan du trille? Går igjennom! Ja, ja, tyskerne er desperate. Kommer Stråbe! Men drama er på ingen måte over. Kjelling søler bort ballen. Lars Kaufmann reduserer for Tyskland. 10 sekunder før slutt roter vi bort ballen igjen. Kan du gå, så ramler du også. Kjelling tar ballen, det er 10 sekunder igjen. Vi har kun 4 mann å forsvare oss med. Stråbøl kaster tilbake, det er 5 sekunder. Det kastes tilbake, det er 2 sekunder. Det er 1 sekund! Og Norge!